Hanna Ryggen var en av de mest bemerkelsesverdige og originale billedkunstnerne fra Norden i det 20. århundre. Hennes kunstnerskap strekker seg fra 1920-årene og frem til 1970, og gjennom hennes arbeider så kommer vi i nær kontakt med mange av 1900-tallets mest skjellsettende og avgjørende begivenheter og prosesser. Det handler om 1930-årenes klassekamp, den spanske borgerkrigen, forfølgelsen av kommunister og fremveksten av fascismen og nazismen. Mye av det som etter hvert førte til 2. verdenskrig. Etter 2. verdenskrig så dukker det opp en litt annen motivkrets, hvor den nye friheten viser seg i mer lystfylte arbeider. Det er helteportretter og utopiske idealer, men det er også andre arbeider, et nytt sosialpolitisk engasjement knyttet til Norges medlem av NATO, atomtrusselen og ikke minst da USAs fremferd i Vietnam. En annen side ved Ryggen som kommer klart frem i denne utstillingen er de litt mer smålåtne arbeidene. Der handler det mye om litt mer sånn humoristiske kommentarer, ironiske portretter og mer hverdagslige naturinntrykk. Og det er en annen side ved Ryggen som jeg synes er fint å få frem på denne utstillingen. Men denne viljen til å føre verden inn i veven, som jo er grunntema for utstillingen, den viser seg jo også på et mer faktisk og materielt nivå. Ullen ble jo hentet fra sauer i nærmiljøet, og hun gjorde det meste selv. Hun farvet garnet med planter og væsker fra omgivelsene, fra nære omgivelser. Og i det så ligger det jo et litt sånn ivaretakelsesperspektiv som matcher litt med vår egen tid. Opptatthet av selvlaging, økologisk ivaretakelse og kortreiste varer. Og det ligger jo også et slags etisk utfordring i Hanna Ryggens kunstnerskap, i og med at hun forholder seg så sterkt til verden og verdens begivenheter. Så ligger det jo også hvordan forholder vi oss til verden og verdens begivenheter.